heter Erlend Eikeland. Spiller stopper og bekk. Er 20 år. Og har alltid spilt for Nordsjøland. Forventningene mine at vi skal holde oss godt i 3. divisjon. Og om vi ikke kjemper i toppen, så i hvert fall få en god plassering midt på tabellen. Det bare å ha det gøy med fotballen. Det har alltid vært målet. Og så bli bedre, litt bedre for hver dag. Jeg vil si lagsklon er Petter Nyhus. Og for han kommer med mye morsomheter. Og så har vi fått inn en ny Jordi også, som er en morsom type. Ikke noe annet enn venstre leggskinn må på først, så høyre, så venstre sko, så høyre sko. Og det er det egentlig. Beste fotballen min er når vi spilte mot Vålinga i NM i fjor. Med 1000 stykker på tribunen. Det var morsomt. Arsenal. Nei, jeg ganske god innebandy da, og hockey. Så jeg spilte litt før. Så ja. Det tipper jeg Markus Volsund. Thomas Holm. Jeg vet ikke. Jeg er kjent for å dra ut på byen da, i helgene. Da jeg tipper Per Inge og Thomas irriterer seg over det i hvert fall. Bli mennesker. Folk gjør det de skal nøye, og 100%, så blir jeg fornøyd. Det er nærmere. Jeg skal følge med på oss, for vi er et spennende lag med mye unge spillere som har en fin spillestil og kan gjøre det bra i 3. divisjon. Nordstrand, bedre enn forventet, topp 4. Tre ord. Autoritær. Vinnerskalle og dyktig.